Hey guys, today we're going to Las Vegas. Ja, her om dagen så matet vi t-skjortene våre, og vi i den, vi er X-gruppa da, men Y-gruppa som matet etter oss, de fikk velge størrelse, det er så brudeferdig, fordi vi fikk en M alle sammen. Og denne her, altså logoen, skal liksom være på brystet, men det ligger liksom sånn halvveis under. Min ble sånn her, det gikk igjennom. Men den ble sånn her med EF-merket der, og så Long Beach-merket der. Ja, og vi hadde liksom ikke hatt en. Og vi måtte med henne. Og så her. Men du, de her da. Ja, med svamp. Men den logoen her kunne vi bare liksom, det var sånn, hva heter det? Ja, det var hvertfall sånn pepperkakeform på en måte da. Eller det var ikke det da, men liksom du skjønner. Og så, sammen med bokstaven, det står det Selma. Men det går bra. Og så Helene sin. Det samme skjedde med meg med den EF-logoen. Den kom alt for langt ned. Men... Åh, oh, de med størrelse S, de passet ja. Til dem. Åh, oh, det var så fint! Ja, så lyst på det. Skal denne videoen her også hette Går det bra med Selma? Nei. Og så vil han at jeg skal vlogge Espen. Men Espen ser ikke Espen nå. Nei. Espen! Kom hit. Få se på deg. Der er Espen. Det er kjæresten til Anna. Det er skikkelig søtt. Ja.
Jeg har kjøpt meg hettegenser. Du har så flink til å få meg sola. Jeg skjønner faen ikke. Takk. Canon da. Nei, Nikon da. Ja, men hva er skils? Jeg er faen ikke til veldig. Ja. Ja, ja, du er flink. Oda har lastet ned bilder. Anna ser på bilder. Oi, unnskyld. En del.